Syn, møte og livssyn, det var et veldig spennende tema. Vi hørte på svarene etterpå, og litt referat fra samtalene, at folk hadde snakket om veldig mye forskjellig og meningsfullt. Og ingen tvil om at dette bygger broer, og vi blir utfordret på å møte hverandre med respekt og med toleranse, og det trenger vi når vi skal leve i samme samfunn. Så jeg synes bordet her var dekket utrolig flott. Hele settingen var veldig flott, og jeg synes det er veldig bra at vi kunne være i den norske kirke, i Trefoldighetskirken. Det er jeg ganske stolt av, og at også kirken kan romme sånn som dette, det var veldig fint å merke. Det er ikke katolikk som vi har hørt, ikke katolikk. Så hvor skal jeg snakke med seg? Jeg tror om livet akkurat nå som noe veldig flott og stort og godt på grunn av dette møtet i dag. Jeg synes det er så positivt, og det er en del av livet mitt at jeg ønsker å være sammen med mange nasjoner, mange forskjellige livssyn, og jeg kan ikke takke nok for denne samlingen i dag. Og så har jeg lært mye. Vi er enige om ting, selv om vi er forskjellige. De aller, aller fleste mennesker er hyggelige. Og de aller fleste mennesker har veldig mye felles, og jeg tror i dag ga oss en god sjanse til å møte nye mennesker, og oppdage det igjen. Det setter jeg pris på, og få lov til å lytte, og få lov til å dele, og det var en god dag, og en menneskelig dag, også når vi kan diskutere religion og tro, men først og fremst å være mennesker. Det er den drømmen vi bærer på, at noe vidunderlig skal skje, at det må skje, at tiden kommer ut inn og noe nekker en i din og noe dele på dine ishod din. Nå, mye må hjem ikke ikke muslim, masihi, hindusi, ikke. Må hjem ikke ikke nekter på dine. Og ikke hånd når man kommer med bad og nekker med bad, vi begynner at det enn jeg ikke muskler fikk. بس وما عندي مشكلة إيش أنت بما إنه أنت عم تحتويني وعم نكون مع بعضنا ومنحكي مع بعض. møtes her i denne store katedralen i Arendal og dele hva vi tror på. Tenk fra 10 trossamfunn. Og jeg tenker vi må bygge på respekt. Vi må lytte til hverandre, samme hva vi tror på. Da bygger vi broer.